Velkommen til video 5 om Stavanger dialekt. Temaet for denne videoen er personlige pronomen, og dette er en av to videoer om pronomen. Personlige pronomen, nå skal vi se på subjektsformer, altså den som er aktive i en setning, den som gjør noe. For eksempel jeg og du og han og hun på Stavanger dialekt. Som vi ser her. Jeg heter Ingrid på bokmål, blir til jeg hette Ingrid på Stavanger dialekt. Så jeg blir til jeg. Hva heter du? Hva heter du? Så du og du er det samme på begge. Han kommer fra Stavanger på bokmål, blir til han eller han kommer fra Stavanger. Så en kan si han kommer fra Stavanger, eller han kommer fra Stavanger. Det spørs litt hvor mye vi understreker det første ordet. Så både han og han på Stavanger dialekt for han på bokmål. Hun liker godteri. Hun liker snob, eller uliker snob. Så der også ser vi at det spørs hvor mye trykk vi legger på første ordet, om det er u eller hu. Så ser dere at godteri, for eksempel sjokolade og slikkepinne og vingummi og sånt, det er snob på Stavanger dialekt. Altså sånn som dette. Det er fint vær i dag. Det er fint vær i dag. Så da er det det samme, men jeg skriver jo Stavanger-dialekt mer likt sånn som vi snakker. Så på bokmål også så sier vi jo det og ikke det. Men når jeg skriver Stavanger-dialekt så skriver jeg det. Det er fint vær i dag. Og så husker dere kanskje fra en tidligere video hvor vi snakket om fina været. Som vi kan si litt sånn når vi skal ha en samtale. Fina været. Og i flertall, så, altså på vi for eksempel, vi går tur rundt mosvannet, vi går tur rundt mosvannet. Hvor skal dere? Hvor skal dere? Så dere blir til dere. De går på skolen, de går på skolen. Så her er det samme som det at det skrives forskjellig, men det er det samme på bokmål og Stavanger. De og de. Så er det objektsformer, altså det som det skjer noe med i en setning. Lettere å forstå med eksempel. Læreren kjenner meg. Læreren kjenner meg. Og der ser vi jo at læreren blir til læreren. Men ordet vi skal se på i denne videoen er jo meg. Og meg og meg skrives likt, men dere hører det uttales forskjellig. Så på Stavanger-dialekt så er det meg. Hyggelig å møte deg. Kjekt å treffe deg, vil jeg sagt. Eller kjekt å møte deg. Møte er jo hvis du har gjort det mange ganger, og treffe er hvis du gjør det første gangen. Men her også skrives det likt, men på bokmål så er det deg, men på Stavanger-dialekt så er det deg. Så meg og deg. Så du han? Såg du han? Så der ser du også at han veldig ofte blir til bare han. Og spesielt i objektsform, for da er det jo på en måte det som noe skjer med. Så da er det ofte i slutten av setningen, og da er det i hvert fall trukket sammen. Trekker sammen, altså at den ikke sier alle ordene og alle bokstavene helt ut. Barnet mitt liker henne ikke. Ungen min ligner ikke. Og da hører dere også at jeg trekker sammen. Ligner ikke. Eller liker ikke. Og det er litt vanskelig å høre hvis du ikke forstår, har hørt det før. Jeg kjenner det på gikta. Jeg kjenner det på gikta.
Der ser man også at det og det er det samme. Gikt er når en har vondt, for eksempel i ryggen. Sånn som gamle folk kan si at jeg kjenner det på gikt da. For eksempel hvis det blir dårligt vær. Så det er når en har vondt i ledd. Rheumatism på engelsk. Og i flertall så blir det vi liker oss her. Vi liker oss her. Så oss på bokmål og oss på stavangerdialekt er helt likt. Plager han dere? Plager han dere? Så der ser dere også at dere blir til dere. Han inviterte de på bursdagsfest. Han ba de i bursdagsselskap. Så her ser man at de og de er det samme, men jeg skriver det litt forskjellig. Og så ser dere at jeg har byttet ut ord. For vi sier oftere ba eller å be enn å invitere, for invitere er litt sånn langt ord. Og bursdagsselskap, i hvert fall hvis det er en unge, et barn, så vil en si, ofte si bursdagsselskap i stedet for bursdagsfest. Så bursdag blir til bursdag, og fest er ofte selskap. I alle fall hvis det handler om unger, altså barn, eller gamle folk. Så i selskap blir det ofte servert kake. Altså kake. Så kommer vi til slutt til den delen som handler om egne stavangerord og uttrykk, og da skal vi snakke om løye. Jeg snakket om det litt i en tidlig video, men nå skal jeg gå litt mer i detalj. På stavangerdialekt så har vi ordet løye, og det er litt vanskelig for andre å forstå. Og på bokmål så kan det både bety morsomt eller gøy, altså noe som er fint, eller merkelig eller rar, altså noe som er litt negativt. Så du må ta det ut fra kontekst, altså ut fra sammenheng, ut fra hvordan setningen høres ut og tonefall. For eksempel hvis jeg sier «Vi hadde det græla løye», det høres positivt ut, ikke sant? «Vi hadde det veldig gøy». Og så kan jeg si, jeg synes ikke det var noe løye. Og det betyr på bokmål, jeg synes ikke det var noe morsomt. Så i begge disse eksemplene så betyr løye gøy eller morsomt, men i nummer to, eksempel to, så er det jo en nekting da, at det ikke var noe løye. Ikke var noe morsomt. Han var litt løyen, kan du si om kanskje du har møtt en ny person, og det betyr han var litt rar, han var litt løyen, han var litt merkelig. Eller det var en løyen lyd i bilen, og da er det ikke sånn morsom, ha-ha-ha, morsom lyd i bilen. Det var en merkelig lyd i bilen. Så sånn dere ser, løye er et uttrykk som vi bruker på stavangerdialekt, og det kan bety to litt motsatte ting. Både morsom eller gøy, sånn ha-ha-ha, eller merkelig eller rar.